Med russiske prostituerte. I deres kjølvann har det kommet nok en russisk invasjon. En ny type resistent flatlus. Som fast inventar på lag 1 har vi kvinnen som gjennom sin medieopptreden er skyldig at tusenvis av norske 13-åringer daglig begynner å røyke sigar. Anne-Cath. Hærland. Med seg har hun en av de få i Norge som roper ulv, ulv med begeistring i stemmen. Steinar Lem. Drillo var i sin tid rangert som en av verdens beste fotballtrenere. Vår andre faste lagleder er nå rangert 19 plasser høyere enn Drillo på RVs liste i Oslo. Knut Nærum. Og på Knuts lag har vi mannen som i likhet med organiserte kriminelle tjener pengene sine på sprit og flyktninger. Helt lovlig, selvfølgelig. Pål Atle Skjervengen. Vi sparker i gang konkurransen med en rebus. Dere vil nå få se en rekke bilder. Spørsmålet er hvilken ny